Crash 2 er jo oppfølgeren til Crash Bandicoot 1. Og spillet har akkurat sånn som eneren mange forskjellige baner der du skal springe rundt og være en rød lignende revskapning med navn Crash, som går fra start til mål på jakt etter diamanter og eske som gir epler, og i tillegg til epler kan du jo få masker, eller ei maske rettere sagt, men får du mange nok så får du supermaske på deg. Spillet er gøy, spillet er bra. Det er samtidig kanskje det spillet i serien som jeg synes var vanskeligast av Crash Bandicoot 1, 2 og 3 altså. Synes fortsatt kanskje Crash Bandicoot 1 er det mest spennende og unike spillet. Men absolutt, Crash Bandicoot 2 og er et veldig bra spill. Som, ja, i hvert fall får en sterk femmer av meg. Og det står kanskje mellom, ja, det ligger vel på en 8 av 10, tror jeg. Kanskje en svak 9 av 10, men en sterk 8 av 10 forløpig. Spillet har jo en kul og barnevennlig og fargerik grafikk, som er innbydende, akkurat sånn som det første spillet var. Spillet har jo da masse grei og stilig bakgrunnsmusikk, ingen sånne minneverdige soundtracks, men igjen, i spillet er det kanskje ikke musikken nødvendigvis som er det aller viktigste. Så ja, la oss bare hoppe videre. Mange kule baner, det var det jo i en av nok, men det er kanskje der Crash Bandicoot 2 mangler litt for å nå helt opp på en, ja, en, altså på de beste karakterene da, fordi det er som sagt en del kule baner, men det er litt få. Spillet er fort ferdig, og i stedet for å ha flere baner, så skal du få tak i så himla mange ting på hver bane. Det irriterer meg litt. Det er jo noe som er med treer nå, som vi kan snakke om senere, men det at spillet blir så, det blir så vanskelig fordi du skal få tak i så mange nøsje på en del baner, og du skal ja, du skal få tak i diamanter som er gjemt hemmelig, og det, noen av dem er jo gjemt litt sånn stilig hemmelig, skal du si. Sånn, det var kult at det var en diamant her, på en måte. Men når spill har sånne, det er litt sånn umulige løsninger, at du må være et geni nesten for å skjønne at åja, det var det som var, det var det som var løsninger. Da trekker det litt ned, for da kommer frustrasjonen inn i stedet for spillegleden. Og ja, Crash Bandicoot 1 hadde jo til tider utrolig frustrerende bane, for hvis du døde så måtte du ta alle kassene på nytt. Heldigvis har jo da fikset det her da, i Crash Bandicoot 2, ved at du har checkpoints, og hvis du dør så kan du starte med deg checkpointer, og fortsatt ha alle øsjene du hadde tatt frem til da. Og det er jo bra, men likevel så er det en del av disse hemmelige diamantene som er alt for vanskelig å ta i, synes jeg. Og per dags dato så har jeg vel aldri 100% av spillet heller, nettopp på grunn av det at jeg, ja, skjønner ikke hvordan det kommer seg videre på disse hemmelige greiene. Men nå høres det kanskje litt vel kritisk ut, for spillet er jo tross alt en femmer verdig, og spillet har bevart mye av denne her jungelmystikken som jeg likte så godt med enen. Det føles på en måte som det er et slags afrikansk spill nesten. Springer ut i skogen, og det er ikke tvil om at favorittbanene mine i Crash Bandicoot, både 1 og 2, er jo disse jungelbanene. Der du skal, ja, der du ser disse her ruinerne rundt omkring, med mystiske bilder på, og masse kule graffiti og tegninger og maleri og alt det der. Men, ja, likte bedre med første spill at det hadde sånne øye, for det var jo kunstnerisk. Her er det sånn at når du hopper ut av en bane, så kommer det bare til en sånn ring, og så skal du gå videre til neste bane. Og, ja, jeg vet ikke om jeg synes det er så stilig, egentlig. Men igjen, mange kule baner. Variasjonen er jo der, alt for å springe forlengs, tilbakelengs og sidelengs. Vanskegraden kan jo som sagt til tider være litt for vanskelig, men ofte så er mestringsfølelsen ganske deilig når du har klart deg banen. Så en del av banen er jo passe vanskelig, og det er greit. Ja,
boss, det er en del bosser. Bossene har aldri vært det jeg husker aller best for Crash Bandicoot, men det er jo noe der, bossene. Ja, og så er det kanskje en liten frustrasjon at du nesten hele tiden får sånn, i motsetning til det første spillet, som hadde så utrolig deilig flyt med lite prating, og egentlig bare loadingen som var ventetiden. Her er det veldig mange ganger du må, nesten hver gang du hopper ut fra banen, så må du stoppe opp og vente. Du kan selvfølgelig trykke enter for å gå videre fra det, men det er så mye sånn tyting fra disse her, ja, hva er det man kaller det da, så sånne såkalte laserfolk som skjer, ja, som en slags overhead, ja, yeah. Du skjønner sikkert hva jeg mener. Ja, historiespillet, det er jo kanskje litt mer tydelig fortelling her da. Jeg liker det at det er en slags fortsettelse, følge fra eneren. For det var kanskje litt vanskelig å forstå hva som egentlig var historien i det første Crash Bandicoot-spillet, men i dette spillet så kjenner det mer tydelig fram, og det er jo et pluss, men ja. Hva mer kan man si om Crash Bandicoot? Det har jo absolutt holdt seg. Det fortsetter spillet. Jeg spiller i dag Crash Bandicoot 2, altså. Og jeg vil absolutt anbefale folk som liker sånne, ja, sånne spill som det her. Der du skal komme deg fra A til B, du skal få tak i Yoshi, du skal få tak i ting, altså objekter. Ja. Og det positive er jo som sagt, det har forbedret litt på hoppinga fra det første spillet, og det har forbedret på savinga, og flere checkpoints der du faktisk beholder det du har skaffet deg, det er et pluss. Men spillet burde hatt flere baner, litt mer kreativ, sånn der startverdena, der du skal velge bane. Kunne hatt en litt mer interessant historie, selvfølgelig, men det er fortsatt et av de, ja, en av de store klassikerne fra PlayStation 1-æraen. Så vi gir Crash Bandicoot 2, terningkast 5, 8 av 10, sterk 8 av 10, og ja, det går absolutt inn som en klassiker for meg da. Verdt å spille, rett og slett. Ok.